Nå prater vi litt om det om å klage når du har fått avslag på innsynsbegjæringer, og da er det en ting som skal framgå av alle sånne avslag. Det er jo da hjemmelen, som det heter, lovbestemmelsen som begrunner avslaget. Og hvorfor er det så viktig å få opplyst om det, Vegard? Altså det er jo på en måte inngangsnøkkelen til å kunne klage i det hele tatt. Og så er det jo på en måte den, den viktigste begrunnelsen da, som forvaltningen skal ha, ikke sant? Fordi det å holde noe hemmelig er jo unntaket fra hovedregelen i offentlighetsloven. Utgangspunktet er jo at alt er offentlig, og hvis noe skal unntas, så må det hjemles. Mm. Sånn at en klassiker er jo faktisk at noen sier at nei, det her får du ikke se, fordi det sier jeg bare. Ja. Men det er jo ikke gyldig. Nei. Man må altså, komme med en hjemmel. Ja. Og det er faktisk ofte steg 1 at vi ber om hjemmel for det. Så er mitt inntrykk at forvaltningen er flinke da, til å oppgi hjemmel allikevel. Men da kan vi gå inn og snakke og vise litt hva er egentlig en hjemmel. Og det er ikke, så det er bare en paragraf i loven, en lovbestemmelse er jo... Det kan si det er forskjellige hjemler da. Men kan ikke du, Sindre, det er lett for deg som å si som er jurist og greier, ikke sant? Men de stakkars brukerne her som ser på dette her, som har fått nå, det fullt råd nå i første del, og så har de bedt om innsyn. Så har de fått, for eksempel, skal jeg teste deg da, hvor lett dette er. Her står det paragraf 23, annet ledd, første punktum. Hva er det? Nei, da må vi, og først, jeg bruker jo lovdata da, for å gi den beste og enkleste oversikten over lovbestemmelsene i offentlighetsloven. Og da var du i paragraf 23, sa du. Ja. Her er paragraf 23. Unntak av omsyn til offentlighet sin forhandlingsposisjon. Ja, det er ofte da økonomisaker. Så sa du andre ledd. Ja, hva er ledd for noe egentlig? Ja. I bestemmelser så har du da en overskrift her. Og så er første ledd. Det er den første, dette er første ledd jeg har markert her nå. Så det kunne egentlig stått første avsnitt da? Første avsnitt, helt riktig. Så ledd er det samme som avsnitt på en måte? Ja, første avsnitt. Og her da er det et linjeskift som gjør at du da får andre ledd. Aha. Det er da andre avsnitt. Så her har vi 23 annet ledd, og så sa du annet ledd, annet punktum. Og det er da, fortvilende nok, så finnes det ikke et annet punktum her, altså det er jo et punktum, men i juridisk språk så er punktum setning. Så det betyr at hvis jeg nå leste fra et reelt avslag, så hadde jeg rett og slett ikke fått oppgitt en hjemmel i det hele tatt? Du har fått oppgitt en ikke eksisterende hjemmel. Det er ikke noe godt utgangspunkt for forvaltningen. Ikke. Og da, vi kan heller da gå på en annen bestemmelse som faktisk har ledd med flere punktum. For eksempel her da, i 24. Første ledd. I annet ledd. Andre setning, her er det som utgjør andre punktum. Altså her er vi da i paragraf 24, annet ledd, annet punktum. Hva er det da, Sindre? Noen ganger så står det liksom, særlig paragraf, den der med 14 eller 15, tror jeg, med interne, så er det sånn bokstav B og sånn. Ja, det er også litt sånn frustrerende, så klart. Her er vi da i paragraf 14, interne dokumenter. Første ledd er den, og så er vi over i andre ledd, som er da unntaket. Så her er vi da i paragraf 14, annet ledd, bokstav A. Bokstav B, bokstav C, bokstav D. Og så er det da i tredje ledd på slutten her da. Og dette kan vi bruke når vi ønsker å klage, da. Ja, og da har vi jo på, hvis vi tar en sånn bestemmelse som har sånne ledd, her har vi da i paragraf 12, første ledd, bokstav A, B og C, er jo da når det er, vi ber om at vi får hele, altså, vi vil ha resten av et dokument, vi vil at det skal sleddes ut et taushetsbelagt og at vi får resten. Og da, dette er et eksempel på en ting vi har på offentlig.no, har vi ferdige klagebrev på hver av de da, A, B og C.
Så hvis det står liksom paragraf 12 første ledd bokstav B for eksempel da, så det rett og slett bare å gå inn på offentlig.no og så se om vi finner noen relevante argumenter vi kan bruke I en klage der. Ja. Og da kan man da kan også gå på det ferdige klagebrevet her. Som I en del tilfeller så kan det brukes I sin helhet. Og dette også et sånt klagebrev som ble nylig oppdatert, så det skal være veldig det ble oppdatert I desember I fjor. Så kan det også være ja, ting å hente I kildene som nevnes I disse klagebrevene, for eksempel denne rettlederen til offentlighetsloven som departementet selv har gitt ut, som egentlig en utdypning av hvordan de forskjellige bestemmelsene skal kan tolkes og brukes. Du, det hender jo at man har litt late kolleger, ikke sant, som synes det kjempekult å bruke offentlighet.no. Mm. Det egentlig bare å fylle ut og peise på og sende inn? Eller det noe man bør tenke på her? Ja, det vel egentlig det. Jeg vet ikke, var det noe du tenkte på? Nei, det var kanskje litt det at du passer på at, at ikke du liksom... Ja, du leser litt hva som står da, så du passer på at eksemplene som nevnes liksom relevant for din sak da. Ja. Det en liten bråttid på det, før du ja, sender det. Ja, og det jo også her sånn, det ryddig å fylle ut saksnummer og så videre. Ja. Og det også noen få av klagebrevene våre, så har vi noen punkter hvor vi foreslår at det skal fylles inn litt konkret informasjon om den gjeldende saken. Så, det noe med det gamle ordtaket, man skal ikke skrive ned på noe man ikke forstår, det kan man vel føre her også. Det gjelder også I dette tilfellet. Ja, da kan vi hoppe videre til neste tema. Hva var det, Navigar? Det rett og slett, det forklarer forskjellen på en unntaksparagraf. Forskjellen på det og? Kan og skal. Ja. Det veldig sentralt når vi jobber offentlig og også sånn ja, juridisk delt. Da tar vi det neste.